Stortingets oppgaver, det er kapittel nummer 8 i del 2. Læreplanmålene her er da først og fremst hvordan demokratiske institusjoner fungerer, men også å se på betingelser for medborgerskap og demokratiske styreformer. Stortinget er da det lovgivende organet i Norge, og det holder til i denne bygningen på Karl Johan i Oslo. Og Norge er et konstitusjonelt monarki, og det krever litt forklaring. Fordi vi har jo da en konge som dere ser i bildet her, Harald den 5. Rex, Norges konge, og han er flankert, altså de som sitter på siden av han, det er kronprinsen og dronningen. Men et kongedømme er jo egentlig en veldig gammel styreform. Det er sånn det var i middelalderen, og da hadde jo kongene personlig makt, og aller mest under kongelige enevelde. Men i et moderne demokrati så er kongens makt begrenset av grunnloven, en konstitusjon på engelsk, en grunnlov. Så det er grunnloven som bestemmer, og ikke kongen. Og dette er veldig tydelig hver eneste høst når Stortinget åpner. Det er ganske utydelig. Da kommer Hans Majestet Kongen til Stortinget, og tronstolen er flyttet ned fra slottet. Det er den som man sitter på i statsrådssalen i Stortinget. Nei, unnskyld, på slottet, og den settes da ned i Stortinget, og kongen møter da opp i Stortinget. Og så skjer det som er hele poenget. Statsministeren, som da leder regjeringen og egentlig ikke har plass i Stortinget, han har med seg hele regjeringen sin til Stortinget, og de står på siden av Stortingssalen. Og så går statsministeren over gulvet, og så leverer han den såkalte trontalen til Hans Majestet. Trontalen, det er altså de arkene som du ser på bildet der, det er da hva er det regjeringen har tenkt til å gjøre i løpet av det kommende stortingsåret. Og der står det da listet opp hvilke lovforslag regjeringen har tenkt å sende over, eventuelt hvilke andre ting som regjeringen vil at Stortinget skal diskutere og behandle i løpet av et år. Så dette er rett og slett da et oppdrag fra regjeringen til Stortinget, og det er Hans Majestet Kongen som leser opp dette for Stortinget. Egentlig så er det litt ubarmhjertig, fordi dagens konge, på samme måte som faren hans, Olav den 5. Rex, de er dyslektikere, så det er litt brutalt egentlig, synes jeg, at kongen er nødt til å lese opp dette. Men det gjør han etter beste evne. Og etter at kongen da er ferdig med å lese trontalen, så er han for så vidt ferdig i Stortinget og drar derfra. Men ganske kjapt etterpå så inviterer han hele Stortinget og hele regjeringen og hele Høyesterett til middag på slottet. Det skjer da i samme uke som det er åpningen av Stortinget. Og det er for så vidt den funksjonen kongen har. Han møter da også regjeringen sin hver eneste fredag, og det skal vi komme tilbake til etterpå. Men de som sitter på Stortinget, de er jo da våre folkevalgte, og de er valgt av oss, men valgkretsene er fylkene, og en stortingsmann vil da ha en dobbelt oppgave. Han skal både, eller hun skal både representere partiet sitt og fylket sitt. Så de skal også da være distriktsrepresentanter, og derfor er stortingsbenkene organisert fylkesvis, så alle de 8 fra Østfold, de sitter sammen i Stortinget. Og det er også ut fra tanken at de ganske ofte da har felles interesser i å forsøke å jobbe for saker som er viktige for Østfold. Men mesteparten av tiden så jobber de sammen med medlemmene av sin egen partigruppe, altså alle representanter for et parti. De møter hverandre flere ganger hver eneste uke på Stortinget. Når de skal ta beslutninger på Stortinget, altså stemme gjennom lovforslag eller andre ting, så heter det nå at Stortinget møter i plenum. Vi har tatt bort denne ordningen med odelsting og lagting, og nå blir alle beslutninger tatt av alle representantene. Men det er ikke nødvendigvis sånn da at alle stortingsrepresentantene er til stede hele tiden. Det kan være noen som er ute på oppdrag for Stortinget, eller ute på komitéreiser og så videre.
Og for at det da ikke skal bli urettferdig at noen partier mangler noen, så har man såkalte innpiskere. Det er da en person som har fått i oppdrag å sørge for at partiets representanter da møter opp til avstemning i Stortinget. Men så skal de passe på at Stortinget er likt hele tiden. Og hvis det da mangler noen fra Arbeiderpartiet i forhold til Høyre for eksempel, så lar noen av Høyre-representantene være å stemme. De kan godt være til stede i stortingssalen, men stemmetallet skal være likt. Og dette over tid ender opp med å være rettferdig, fordi fraværet vil da fordele seg på partiene ganske likt etter hvert. Alle representantene møter i sin partigruppe. Det kalles da for en parlamentarisk gruppe. Og igjen dette her, vi har dette fra det britiske systemet, House of Parliament. Og denne gruppen ledes da av en parlamentarisk leder. Det hadde vært enklere hvis man da hadde brukt det norske ordet, en stortingsleder. I tillegg så bruker man da såkalt partipisk. Det er at den parlamentariske lederen da har ansvaret for å sørge for at alle i partigruppen stemmer likt, i hvert fall i de sakene som er viktige. Noen ganger kan det være sånn at man stiller partimedlemmene fritt, eller representantene fritt, at de kan få stemme ut fra sin egen overbevisning. Høyre er ganske flinke til å gjøre det. Arbeiderpartiet gjør det i veldig liten grad. Da skal man stemme ut fra hva partiet mener. Så en partipisk, det brukes da for å få fram enighet mellom representantene, at alle sammen stemmer på samme måte. Når de ikke sitter sammen med sine partifeller i denne parlamentariske gruppen, så jobber representantene i den komiteen som de er fordelt til. Alle representantene sitter da i en komité, og disse komiteene skal så langt som mulig være sammensatt som et mini-storting. Det betyr altså at styrkeforholdet mellom partiene skal være så likt som mulig, og så likt som Stortinget da vanligvis ser ut. Og det er sånn at man da skal kunne ta ganske mange viktige beslutninger i denne komiteen, og vite at det er de samme beslutningene som da kommer til å bli tatt i Stortinget etterpå. Og på den måten så sparer man jo ganske mye arbeid. Og vi har da en komitéinndeling i Stortinget som omtrent passer til departementsinndelingen. Ikke helt, men sånn noenlunde. Så vi har da et helse- og sosial, eller et helsedepartement og en helsekomité. Vi har et finansdepartement og en finanskomité, osv. osv. Komiteene, de behandler saker før de skal opp i Stortinget, og det som skjer i komiteene, det er hemmelig. Og det er ganske viktig at det er hemmelig, fordi det betyr at partiene da kan diskutere reelt med hverandre her. De slipper å ta hensyn til at noen hører på dem, eller at journalister rapporterer det som er blitt sagt. Og dermed kan de komme fram til enten enighet eller kompromisser, eller i hvert fall da reelle diskusjoner på hva partiene mener for noe. Og så lages det etter hvert en innstilling, og den offentliggjøres. Og da ser man hva Arbeiderpartiet eller Høyre eller et av de andre partiene mener om de enkelte sakene som skal fram på Stortinget. Disse komiteene, de kan også ha høringer hvis de da mener at en sak er dårlig belyst. Da kommer det til å bli en høring, sannsynligvis kontroll- og konstitusjonskomiteen etter hvert, om den såkalte Statistisk sentralbyrå-saken, så at Christine Meyer måtte gå som sjef for den. Og det er da sånne ting som komiteene kan holde på med. Komiteene er da sammensatt sånn at styrkeforholdet skal være så likt som overhodet mulig, og det er den enkleste måten å gjøre arbeidet på i Stortinget, for da vet man at når komiteen har kommet fram til en innstilling, så er det stort sett det som blir resultatet når Stortinget i plenum skal stemme over saken senere. Presidentskapet, de skal lede arbeidet i Stortinget, og egentlig så er det nå ganske overfylt, dette presidentskapet. Det er fordi vi da har hatt en president og fem vicepresidenter. Det har vi da ennå, men det svære antallet er fordi vi da har hatt denne inndelingen med Stortinget i plenum og lagting og votering. Og det er tre forskjellige måter å arbeide på, og da hadde man en president og vicepresident hvert enkelt sted.
Nå har man jo opphevet dette, det gjorde man i 2007, det er 10 år siden. Men allikevel så er presidentskapet da fortsatt på 6 personer til sammen. Det de gjør, det er å lede møtet i Stortinget. Og det som skjer i Stortinget, det er viktig, og dermed skal det også være litt høytidelighet over det. Man tuller ikke og tøyser inn for mye i Stortinget. Og stortingspresidenten er en rangperson i Norge. Det er faktisk bare kongen som har høyere status eller høyere rang i Norge enn det stortingspresidenten har. Og det er fordi det er kongen som formelt sett er leder av den utøvende makten, altså av regjeringen. Stortingspresidenten er lederen av Stortinget, og høyesterettsjustitiarius er leder av Høyesterett. Og dermed blir det sånn, rent formelt, at statsministeren faktisk er rangperson nummer 4. Det skyldes da maktens tredeling. Her ser dere representantskapet for dette året, 2017. Det ledes da av Olemic Thommessen fra Høyre, som er selve stortingspresidenten, og de 5 andre er visepresidenter. Og Abid Raja, vår venn fra Venstre, han fornekter seg ikke. Han er en meget synlig og fargerik politiker og kommer her da i en lys jakke. Men dette her er for så vidt innenfor, for det er tilsvarende da en såkalt sommersmoking, hvor man da har lys jakke og mørke bukser. Så Abid Raja, han har både stil og innhold. Når det er møter i Stortinget, så sitter da enten presidenten eller en av visepresidentene og hører på alt som blir sagt, og leder hele arbeidet og sier hvem som da har taletid neste gang. Og i dette tilfellet her sånn, så er det da Erna Solberg som snakker i Stortinget, og hver gang en snakker fra Stortingets talerstol, så skal den adressere det til presidenten. I gamle dager, da det stort sett var menn som var Stortingets representanter, så het det herr president. Nå varierer jo det med, ja, altså det er jo like selvfølgelig at det kan være en kvinne som det kan være en mann. Og nå har man da sluttet å ha sånne titler som det, og adresserer det bare til president. Stortinget har 4 funksjoner. Det første og viktigste er selvfølgelig å vedta lover, og da vedta normene som det norske samfunnet skal styres etter. I tillegg til det så skal Stortinget bestemme hvordan statsbudsjettet skal være. Altså de pengene som AS Norge skal bruke, og som regjeringen da har ansvaret for, brukes riktig til å styre Norge. Og det er en ganske vesentlig ting, fordi statsbudsjettet i Norge har blitt ganske stort. Det er på over 1300 milliarder kroner hvert eneste år, så det er mye penger. I tillegg til det så skal Stortinget kontrollere regjeringen og statsforvaltningen, altså hvordan byråkratene gjennomfører de lovene som Stortinget har vedtatt. Og det er viktig, fordi Stortinget er da det lovgivende organet, og de må da sørge for at lovene brukes på riktig måte, og den eneste måten de kan gjøre det på, er å drive denne kontrollen av regjering og forvaltning. Og så det siste, Stortinget skal også bestemme hvordan samfunnsutviklingen i Norge skal være, og det gjør de gjennom å ha debatter i Stortinget, for å da legge planer, eventuelt vedta retningslinjer for hvordan staten og samfunnet skal utvikle seg i fremtiden. Og de debattene her som trenger ikke nødvendigvis da være knyttet til lovforslag, men er ja, altså generelle debatter om hva man da mener for noe er godt eller eventuelt dårlig for Norge. Så Stortinget skal da ha en finger med i spillet for de langsiktige planene for samfunnsutviklingen i Norge. Gangen i en lovsak. Her er det i grunn ganske mange detaljer, men det viktigste her er at initiativet, altså starten på en lovsak, den kommer nesten bestandig fra regjeringen. Det kan være sånn at Stortinget og representantene der kan komme med lovforslag, da kalles det i tilfelle for representantforslag. Og det skjedde for eksempel i saken med de såkalte oktoberbarna. Da var det et lovforslag som kom direkte fra Stortinget, så fikk det veldig kort behandlingstid, og så ble det vedtatt i Stortinget. Vanligvis gjør man det ikke sånn, da er det ganske lang og
grundig prosess som ligger bak. Det starter hos regjeringen, for det er de som styrer Norge. Og dermed vet hvilke problemer Norge har, og hvilke ting som da bør reguleres med lov for å få et bedre grep på problemene i Norge. Derfor starter det nesten bestandig der. Men det er viktig å vite hva er det man gjør for noe, og hvilke konsekvenser vil en lov ha. Og derfor starter man med en utredning. Man da setter ned gjerne et utvalg bestående av folk som har peiling på den saken som man skal lage en lov om. Så får de i oppdrag å forsøke å tenke gjennom hva er det som skjer hvis vi vedtar en lov, eventuelt lage alternativer til en lov, forslag A, B og C og så videre. Og når de har gjort det, så går det tilbake igjen til det departementet som har ansvaret for akkurat denne lovforslaget, og den saken vil bli tatt med tilbake til regjeringen. Og hvis regjeringen fortsatt er enig i at dette her er en god ting, og dette bør vi ha en lov om, så sendes det ut på høring. Høringsrunden er at alle som kommer til å bli berørt av en lov, skal få lov til å uttale seg om den før loven vedtas. Og det er også en del av folkesuverenitetsprinsippet. Det styrer av folket, for folket, ved folket. Og vi skal få lov til å være med på å tenke og si fra for hvordan vi da tror at en lov vil påvirke oss. Når det er ferdig, så sendes alle disse såkalte høringsuttalelsene tilbake igjen til departementet, og så går det gjennom dem. Og nå lages selve lovforslaget, hvis man da fortsatt mener at dette her er en ting vi trenger en lov for. Og så, når selve lovforslaget er ferdig, så sendes det til Stortinget. Og da kalles det for en stortingsproposisjon, og igjen da et vanskelig ord. Proposition er et engelsk ord som da betyr et forslag. Så denne stortingsproposisjonen er da regjeringen. Så regjeringen sender da et lovforslag til Stortinget. Og nå skal dette da behandles i Stortinget først. Og da kommer det først til den fagkomiteen som har med akkurat denne type saker å gjøre. Så hvis dette da er en lov som dreier seg om helsevesen og sykehus i Norge for eksempel, så vil det da starte i helsekomiteen i Stortinget. Og disse fagkomiteene, der sitter jo alle partiene representert, og de diskuterer og kommer frem til hva er det partiet mener om en sak. Og det er først når de er ferdige med det og har levert en innstilling, at Stortinget stemmer over lovforslaget. Og da er det hele Stortinget samlet som gjør det. Stortinget i plenum. Når en lov er vedtatt, så skal den tilbake fra Stortinget til kongen, fordi Norge er et monarki, og det betyr at det er kongen som sier hva som er lov i Norge. Dette er jo da bare en formalitet selvfølgelig, men noe er da ikke en ferdig lov før det da har vært lagt fram for kongen i statsråd, og kongen har signert loven, og det betyr jo da at i teorien i hvert fall, så starter en vei lov med at kongen, jeg Harald den 5. Riks, sier at sånn og sånn skal være lov i det norske kongeriket. Rent formelt så er det sånn at kongen er hevet over loven, og dermed kontrasignerer statsministeren, og det er statsministeren som garanterer for at denne loven da for eksempel ikke er i strid med grunnloven i Norge, noe som da Høyesterett kan blande seg inn i. Her er litt mer detaljer på dette, men i all hovedsak så er det den gangen som jeg har fortalt dere her. Noen ganger så lager Stortinget litt spesielle lover. Da dreier det seg om såkalte fullmaktslover, og det er fordi det kan da være ting som lett kan endres av forskjellige grunner. Og da vedtar Stortinget en lov som er et prinsipp. Altså sånn og sånn bør det være, og så er det opp til departementet, eventuelt direktoratet, å fylle ut detaljene. Læreplanene som styrer virksomheten i skolen i Norge, og for eksempel da i videregående skole, er av den typen. Og så er det opp til utdanningsdirektoratet å sørge for at læreplanene er sånn som Stortinget har ment at de skal være. Og hvilke kompetansemål vi da skal undervise i, for eksempel i politikk og menneskerettigheter. Lov om farlige hunderaser er en annen type, og der kan det jo da være plutselig noen som finner på en ny type
hunderase, en ny type kombinasjon, blanding av chihuahua og pitbull f.eks., den tror jeg ikke finnes. Og det hadde da vært en gneldrete, bitende hund, og den hadde kanskje blitt forbudt, sånn som andre hunderaser som bullterrier osv. Så detaljene er det opp til da direktoratene å passe på. Grunnloven er spesiell fordi det er de politiske spillereglene, og derfor er det også vanskelig å endre grunnloven. Altså et vanlig lovforslag, det trenger bare vanlig flertall, altså sånn 51% av stemmene. I praksis så betyr det 85 stortingsrepresentanter må stemme for en lov for at den skal få flertall, 85 eller flere. Grunnloven derimot, den er ikke sånn. For det første så må et forslag bli levert inn i en stortingsperiode og få flertall der. Og så skal det være et stortingsvalg, og så må saken tas opp igjen etter valget, altså i neste periode, og få flertall en gang til. Og det er ikke nok da bare å ha 51%. Når man skal endre grunnloven, så må 2/3 av stortingsrepresentantene være enige, altså 66% av dem. Og denne store enigheten, den må til, fordi dette da er de reglene som demokratiet fungerer etter, og da skal vi være veldig sikre på hva vi gjør. Det finnes et unntak, og det dreier seg om såkalt suverenitetsavståelse, altså retten til å styre Norge. Og da kan man gjøre det etter paragraf 93, og det betyr at det holder med ett enkelt vedtak i Stortinget, man trenger ikke denne lange prosessen, men da må til gjengjeld flertallet være enda større, da må det være 3/4 flertall, altså 75% eller flere av representantene på Stortinget som er enige. Og det kan da for eksempel dreie seg om suverenitetsforståelse til NATO. I en krig- eller krisesituasjon kan det hende at det er nødvendig, og da kan man ikke vente på den vanlige måten, for det har man ikke tid til i en krisesituasjon. Da kan man bruke paragraf 93. Dette er den viktigste boken som gis ut i Norge hvert eneste år. Det er forslag til statsbudsjett, Stortingets proposisjon nummer 1. Og der står rett og slett da alle utgiftene listet opp. Hvor mye penger skal vi bruke på sykehus, hvor mye skal vi bruke på skole, hvor mye skal vi bruke på forsvaret, osv. Det er ganske mange ting som staten bruker penger på, og det er ganske mye penger, ca. 1300 milliarder kroner hvert eneste år. Regjeringen bruker nesten hele året på å lage et statsbudsjett. De begynner da på våren, eller sent på vinteren, og så mottar de budsjettønsker fra alle kommuner og fylker og alle andre som staten har noe med å gjøre. Og så må først da departementene bestemme seg for hva er det vi skal gjøre for noe annerledes i forhold til hva vi har gjort i år, er det noen andre ting vi skal bruke penger på, osv. Og så kommer en veldig viktig ting, og det er den såkalte budsjettkonferansen som skjer i mars hvert eneste år. Og det som ble sagt om den er at på budsjettkonferansen så grines det mye. Hvorfor? Jo, fordi der kommer da den ene ministeren etter den andre med en eller annen god idé som dette burde vi gjøre i Norge, og dette burde vi bruke penger på. Og så møter de finansministeren og byråkratene derfra som sabler ned forslag etter forslag og sier det har vi dessverre ikke råd til. Og dermed grines det mye. For det er finansministeren og Finansdepartementet som har ansvaret for statsbudsjettet, og det er ikke så rart, fordi de skal jo da jobbe med statens finanser, det er det som er jobben deres. Viktig spørsmål, det aller viktigste er den såkalte budsjettbalansen, for det må være en sammenheng mellom inntekter og utgifter. Hvis noen av dere har hørt litt om hva som har skjedd i Hellas de siste 7-8 årene, så er det fordi man da ikke har hatt en budsjettbalanse. Man har brukt mer penger enn det man har, og det er ikke noe forskjell der på en stat i forhold til en privatøkonomi. Hvis vi bruker mer penger enn det vi har, så ender vi opp med å få gjeld og problemer. Så det viktigste spørsmålet er hvor store blir statens inntekter til neste år? Hvor mye får staten inn i skatter og avgifter, i oljeinntekter osv. osv. De andre tingene som staten tjener penger på. Og det er først når man vet det, at man da også kan beregne hvor mye penger skal vi bruke. Og så kommer det som er litt kinkig. Mesteparten er egentlig bundet opp allerede i forhold til
at det skal betales ut pensjoner til pensjonister, lønninger til alle statsansatte osv. osv. Så godt og vel 90% av pengene de er brukt opp før denne budsjettkonferansen. Men noe kan de allikevel sjonglere med, og da er det sånne ting som er viktige, som er det til valgår. Hvis det er det, så er det viktig at regjeringen da forsøker også komme med et eller annet som kan lokke velgerne til å stemme på regjeringspartiene en gang. Hvis det er en koalisjonsregjering sånn som er nå, så er det veldig viktig at alle som er med i denne koalisjonsregjeringen får en eller annen seier som de kan vise til velgerne sine. Kristelig Folkeparti, som da endte opp med å støtte årets statsbudsjett, fikk gjennom den såkalte lærernormen. Altså at det skal være en økt satsing på lærertetthet i barneskolen. Det var en viktig sak for dem, og det var en gave verdt en motgave. Vi støtter regjeringens budsjettforslag og gir det flertall i Stortinget mot at vi får et eller annet som er viktig for oss. Organisasjonene LO, NHO og Bondelaget vil også da forsøke oss å påvirke statsbudsjettet. Da er det helt tydelig, hvis det er Arbeiderpartiet som har regjeringsmakten, så er det ganske lydhøre over hva LO ønsker for noe, og så videre. I oktober så må forslaget til statsbudsjett være ferdig, da sendes det til Stortinget. Og så vil det da jobbes med i finanskomiteen. Og der har de ganske stramme tidsfrister, fordi dette forslaget, det må da ferdigbehandles i finanskomiteen innen begynnelsen av desember, hvor de skal levere innstillingen sin til Stortinget, og så må Stortinget vedta dette her, fordi pengene skal begynne å brukes fra første år etterpå. Og hvis man da ikke har vedtatt et statsbudsjett, ja vel, så blir det ikke utbetalt en eneste lønning den 12.1. hvor offentlige ansatte får pengene sine. Det betales ikke ut en eneste trygd den 20.1. hvor alle NAV-stønader utbetales osv. Så dette må være ferdig i løpet av det. Ja, dette har vi for så vidt snakket om før. Hva er det som da er viktig når de skal vedta statsbudsjettet? Ja, det er offentlige utredninger, meldinger til Stortinget, Stortingets proposisjoner og innstillinger. Det er da viktige for de vedtakene som da gjøres i Stortinget. Det var ikke bare knyttet til statsbudsjettet dessverre, det er til alle saker som da skal opp i Stortinget. Her har dere det siste offisielle bildet av regjeringen. Det burde ha kommet et nytt til, for per 13.12.2017 så har vi for eksempel fått en ny utenriksminister. Børge Brende har gått av. Og Ane Søreide Eriksen, som står i bakerste rekke der, har blitt ny utenriksminister. Og et par andre endringer til. Hver fredag så møtes regjeringen på slottet sammen med kongen og kronprinsen, og det heter da kongen i statsråd, og er en ren formalitet, fordi sakene er avgjort før de kommer her, men Norge er da et konstitusjonelt monarki, og dermed skal kongen være en del av styringen i Norge. Og alle lovforslag skal opp her sånn før det sendes til Stortinget, alle lovforslag som er vedtatt til Stortinget skal hit sånn at kongen signerer, og statsministeren kontrasignerer, og så videre. Så kongen har da en formell politisk rolle i Norge. Han har ingen innflytelse, har ikke man skulle ha sagt, men han er allikevel med fordi vi er et monarki. Stortinget skal ha kontroll med regjeringen, og det gjør de blant annet gjennom det at vi da har parlamentarisme, og Stortinget må da hele tiden vite at det er flertall i Stortinget for den politikken som regjeringen fører. Dette gjør man da gjennom mistillitsforslag og kabinettsspørsmål osv. Eller gjennom generelle debatter hvor det er helt tydelig om regjeringen har flertall for sakene sine eller ikke. Og så skal de kontrollere regjeringen, altså det regjeringen da gjør, om de da følger de lovforslagene som Stortinget har vedtatt. Og det her er det flere trinn å gjøre dette på. Det minst formelle, det er det som skjer hver eneste onsdag. Da er det den såkalte spørretimen i Stortinget. Og den skal være så spontan som mulig. Så på tirsdag så må spørsmålene ha vært levert inn til Stortingets presidentskap.
Og så tar stortingspresidenten eller en av de andre visepresidentene kontakt med den ministeren som det er aktuelt å spørre ut. Og her er det Jonas Gahr Støre, lederen i Arbeiderpartiet, som spør ut statsministeren om en eller annen sak. Men så kom det et viktig poeng. I og med at dette skal være spontant, så får ikke statsråden vite noe annet enn at Stortinget vil snakke med deg på onsdag formiddag. Og så må de møte opp i Stortinget, og så får de spørsmålet mer eller mindre direkte. Og så må de svare for hva som da er regjeringens politikk om den aktuelle saken. Hvis representanten er fornøyd med svaret som han får, så stopper det der. Men det kan gå videre, og da blandes den såkalte kontroll- og konstitusjonskomiteen inn. Det er da en egen komité i Stortinget som har med grunnlovssaker å gjøre. Det er en konstitusjonskomité, hvor kontroll ligger i at den da skal sørge for at regjeringen gjør jobben sin i forhold til Stortinget sine ønsker. Og hvis det nå er noe som regjeringen ikke har gjort etter hensikten, så kan det da bli en høring her, og da begynner det å bli ganske alvorlig. Et eksempel på det er hvorfor i huleste kom rapporten om Mongstad-utbyggingen først høsten 2013 etter at det hadde vært stortingsvalg. Burde ikke den ha kommet før? For det viser seg at regjeringen til Stoltenberg, den såkalte Stoltenberg 1, som da satt i fra 2009 til 2013, at den ikke hadde klart å gjøre jobben sin, og det var å få bygd opp et CO2-renseanlegg på Mongstad, hvor man hadde brukt, så vidt jeg husker, ca. 10 milliarder kroner av statens midler, altså våre penger i fellesskap. Og så kom det en rapport som sa at dette her var fullstendig mislykket, og den kom først etter valget. Og da var det mange som reagerte, fordi dette burde jo folk ha visst før valget. Og så ble det en høring som da endte opp med at den tidligere regjeringen fikk ganske skarp kritikk, men den hadde allerede gått av fordi den hadde tapt valget, og dermed ble det ikke noe mistillitsforslag som det da muligens kunne ha blitt hvis vi ikke hadde fått regjeringsskifte. Her ser dere komiteen i arbeid, og her sitter det da representanter fra alle partiene. Riksrevisjonen. Det er en sånn teknisk ting egentlig, for en revisor går gjennom regnskaper og sørger for at regnskapene er riktige, at pengene er brukt sånn som det er meningen at det skal brukes. Og det riksrevisoren gjør er at han da kontrollerer måten staten bruker pengene sine på. Og det er da ganske viktig, og hvert eneste år så leverer riksrevisoren, altså sjefen for riksrevisjonen, en rapport til Stortinget som da er en forklaring på om regjeringen har gjort jobben sin i forhold til å bruke pengene i statsbudsjettet på riktig måte. Sivilombudsmannen er et eget organ som man kan bruke, og da er det vanlige mennesker som da kan henvende seg til Sivilombudsmannen hvis de da mener at de blir overkjørt av myndighetene i Norge, altså på en måte som det ikke skulle bli. Så har vi en del andre organer, sånn som Etterretnings- og sikkerhetsutvalget, EOS-utvalget og Riksretten. Og poenget med de er da å kontrollere hvordan makt brukes. Den første er kanskje den aller viktigste, fordi vi har et sikkerhetspoliti i Norge, som da skal passe på at vi ikke har terrorisme, for eksempel. Og de har lov til å gjøre ganske mye. For eksempel så har de lov til altså driver både på med telefonavlytting og ikke minst overvåking av datatrafikk. Og det burde jo være en del av privatlivets fred til folk. Men hvis det er mistanke om terrorisme eller ja, enten høyreekstreme, altså nynazister eller islamister som samfunnet bør ha kontroll på, så kan de få lov til å drive på med overvåking. Men noen må passe på vokterne, og det er det denne etterretnings- og sikkerhetskomiteen da skal, eller dette utvalget skal gjøre. Hvem er det som sitter på Stortinget? De er jo vanlige borgere, men de har en høyere gjennomsnittsalder enn befolkningen ellers, og de fleste som sitter der er i mellom 40 og 60 år. 60% er menn. De aller fleste som sitter der har høyere utdanning, da. Så få som ikke har det, altså få som har lite utdanning eller såkalte arbeiderjobber. Det er noen, men det er ikke mange. De
Det er mange som jobber i offentlig sektor, og det er veldig mange lærere. Det aller siste er kanskje lett å forklare, fordi lærere jobber jo med å snakke hele dagen. Og dermed er det kanskje ikke så rart at de også engasjerer seg i politikk, fordi de er flinke, mange i hvert fall flinke til å snakke. Og det har vært en ganske vanlig ting da at lærere ofte blir valgt som politikere. Det kan man diskutere om er bra eller dårlig, men det er tilfellet. Gjenspeiler de folkevalgte velgerne sine? Ja, det kan man jo spørre om, da. Man ser at de i hvert fall ikke er 100% representative for hvordan befolkningen ser ut. Kunne det være grunnlag for nye partier? Ja, det kan man diskutere. Det kommer jo hele tiden forsøk på å lage nye partier. Men de aller fleste av disse forsøkene, de er mislykket. Partiene lykkes da ikke med å få innvalgt noen på Stortinget. Har vi en elitekultur i Norge? Ja, det er mange som sier at stortingsrepresentantene da ikke er sånn som vanlige mennesker. Men på den annen side, de er ikke så veldig ulike oss heller. Det er jo stort sett mennesker som lever relativt normale liv når de ikke er politikere. Vi har ikke noen egen politikerklasse politikeradel. Men det er en god del av politikerne som ikke har vært ute i vanlig arbeid, og det er en vanlig kritikk mot politikere. Ganske mange av dem har da holdt på med politikk hele tiden, og drevet på med ungdomspolitikk, og så blitt innvalgt på Stortinget og har det som yrke. Trond Giske, Røe Isaksen, Jens Stoltenberg osv. er eksempler på sånne politikere. Men må vi i et representativt demokrati ha politikere som er klin like oss? Ja, det kan man jo også diskutere, selvfølgelig. Stortinget og domstolene. Domstolene, og først og fremst da Høyesterett, er jo da den tredje statsmakten, altså maktens tredeling. Og Høyesterett skal da forsøke å bruke lovene etter de intensjonene, altså de hensiktene som Stortinget har hatt når de har laget en lov. Og det er Stortinget som da lager loven, men det er Høyesterett som bestemmer i praksis hvordan loven skal brukes, og dette kalles da for et prejudikat. Det er for øvrig en av de korteste eksamensoppgavene som er levert i Norge noen gang. Han heter Peder Wedel Zapffe. Han leverte en oppgave på tredje avdeling juss, hvor det var spørsmål om Høyesteretts rolle. Så skrev han et prejudikat. Det er en høyesterettsdom. Det er for øvrig alt jeg vet derom, og han strøk. Men Høyesterett har da denne retten til å bestemme hvordan loven skal forstås. Og hvis Stortinget er uenig i det, så må Stortinget lage en ny lov. Og det andre som domstolene bestemmer, det er hvordan man skal straffe etter en lov. Stortinget har lagd en strafferamme og bestemt av øvre og nedre grense for hvordan straffen skal være. Men hvordan man da velger å bruke dette i konkrete rettssaker, det er det opp til Høyesterett å bestemme. Og dermed har Høyesterett en ganske stor betydning for hvordan lovene praktiseres i Norge. Her ser dere Høyesterett som da sitter i plenumssalen sin i Høyesterettsbygningen. Det ledes da av en høyesterettsjustitiarius. De som sitter her, det er sannsynligvis noen av de dyktigste juristene som finnes i hele Norge. Det er høy prestisje å bli innvalgt til, altså bli utnevnt til høyesterettsdommer i Norge. Selv om man sikkert kan tjene veldig mye mer penger som forretningsadvokat osv., så er dette her noe av det mest prestisjefylte man kan gjøre i Norge som jurist. Prøvingsretten, det har vi for så vidt også snakket om før. Stortinget lager da lovene, men disse lovene må være i tråd med Grunnloven. Og det er det Høyesterett sin oppgave å passe på at er. Og hvis Høyesterett da mener at Stortinget lager en lov som ikke er i tråd med Grunnloven, så kan Høyesterett oppheve den loven. Og da må Stortinget eventuelt lage en ny lov. Dette brukes ikke så veldig mye i Norge, og det er vel fordi, igjen da, norsk politikk er ikke preget av veldig store motsetninger og store skiller. Og stort sett så lager vi lover som de fleste ser fornuften i, og som vi er enig i. Høyesterett kan også
være delaktig i riksrettssaker, men vi har ikke brukt riksretten i Norge på snart 100 år. Rettsliggjøring av politikk. Det er ikke noe særlig tvil om at i de aller fleste demokratier, også i det norske, så blir en god del spørsmål i større grad vedtatt av domstolene enn av Stortinget. En viktig forklaring på det er det at Norge da har undertegnet internasjonale avtaler, hvor vi har forpliktet oss til å følge en internasjonal avtale, for eksempel FNs barnekonvensjon om barns rettigheter. Og hvis det da kommer opp en sak om barns rettigheter i Norge, så kan det ofte da være en ting som da blir en rettssak, og så må dommerne i rettssaken forsøke også å tolke denne internasjonale avtalen som Norge har inngått, og den vil da overstyre eventuell norsk lov, eventuelt grunnloven i Norge. Det er veldig tydelig for eksempel i forhold også til den europeiske menneskerettighetskonvensjonen. Noe å jobbe med, og ikke minst en drøftoppgave.